plass for de som har ungdommelighet og mye energi I kroppen. Det veldig fint på Månefossen. Det faktisk en plass jeg aldri har lagt en eneste video, det jo blitt tragisk. Har ingen video av Månefossen på YouTube. Nei, du finner sikkert noen andre som har lagt noen hvis du søker da, men ingen av mine. Det litt rart, så mange ganger vi har vært på Månefossen. Men du vet, den gangen der, så var det noe som ikke finnes nå. Eller det finnes nå, men det fantes ikke den gangen. Og det en iPhone. Før var det jo lite helvete nesten når du skulle lage film. Da måtte du jo, ja, helt I gamle dager gjorde du oppdager på VHS og satt og redigerte det med noe sånt. Jeg gidder ikke å kommentere hvor stress det var da, men jeg ville jo se at de første digitalkameraene var ikke noe lett det heller. Men nå har de jo hele TV-studioet. Altså både kamera og redigeringsenhet og sendeenhet og alt har du I iPhone-en din. Så, hva sier jeg? Jeg kunne nesten spilt Timbuk 3 igjen. The Futures of Bright Tech Galileo Shades. For det nesten sant.